You know you can call me if you need someone. I'll pick up the pieces if you come undone. Painting stars up on your ceiling, cause you wish that you could. Hej allesammen, da har jeg klokka kvart over seks om morgenen. Jeg har ikke stemme, for jeg har aldri stemme om morgenen. Men det er ganske lenge siden jeg har hatt en video. Jeg tenkte jeg skulle ta dere med på den helgen her, fordi jeg skal til Bergen. Jeg har fått innkallelse på sykehuset i Hagavik. Så jeg tenkte jeg skulle ta dere med dit, og så skal jeg forklare dere litt mer om hvorfor. Litt senere i videoen. Så, stay tuned. Ok, nå sitter jeg på Flesland i Bergen, og det er litt tid før banen går. Så jeg tenkte bare jeg skulle fortelle dere, jeg rekker ikke å si alt nå, men fortelle dere litt. Og det som er greia er at i 2017 så fikk jeg veldig vondt i hofta, og smertene ble veldig brå, og de fortsatte bare, og de ble bare verre. Jeg gikk og tok røntgen. Og så fikk jeg beskjed om at bildene ikke visste noen ting. Og da var det liksom ikke mer å gjøre, så da gjorde jeg ikke noe mer. Og så, et par måneder etterpå, så gikk jeg og fikk satt kortison i hofta, på begge sider, i tillegg til å få betennelsesdempende som jeg liksom skulle gå på, for å liksom sjekke om ting ble bedre, om det var det som gjorde det, og så videre. Betennelsesdempende hjelper ikke, og heller ikke kortison. Merket ikke noe forskjell. Lot jeg det ligge, og på en måte bare trent på det, for de mente at det ikke var noe. Da tenkte jeg at, vel, da fortsetter jeg bare. Og så tar jeg MR et år etterpå. MR-bildene var ikke bra. De var ganske ille, sånn at legen min ringer meg før jeg i det hele tatt har rukket fått svaret på bildene for å forklare meg det, sånn at jeg ikke på en måte skulle få helt anfallet. Så ble jeg kalt inn til en ny time der de bestiller opp, eller en ny time til ortoped, der de bestiller opp time til MR med kontrastvaske for å gå enda dypere inn, se om det er enda mer som er gærlig. Så jeg var på sykehuset og tok det. Det de finner ut av er at jeg har noe som heter hoftedysplasi, som vil si at det er noe jeg er født med. Men i tillegg til å være født med en skade som jeg ikke visste at jeg hadde, så er jeg også født hypermobil, som betyr at jeg er naturlig veldig myk. Og så har jeg i tillegg tøyd ekstra hele livet på grunn av dans og turninger og alt sånt. Det jeg har ført er jo at der leddet mitt kort fortalt sitter sånn, mens alle andre sitter sånn. Så er jeg hypermobil i tillegg og har tøyde, så nå sitter på en måte ikke sammen i det hele tatt. Og det var da smertene begynte å oppstå da. Jeg kom til et punkt der jeg hadde allerede løsnet og ødelagt det som var. Så fikk jeg ekstreme smerter. Det er ingenting å gjøre med det her, og det er jo ikke noe jeg påført meg selv. Teknologien har jo blitt bedre siden jeg ble født. Sånn at forhåpentligvis så er det her noe de finner ut med nyfødte nå. Hadde jeg for eksempel holdt med en annen sport, håndball eller noe, og ikke vært hypermobil, så hadde jeg kanskje ikke kjent på det her for nærmere typ 40-50. Men jeg fikk det, eller jeg begynte å kjenne på det i en alder av 17. Resultatet er at jeg fikk innkallelse etter MR-bildene til spesialist på sykehuset, som sier at jeg er nødt til å slutte å danse, og at jeg er nødt til å operere uansett. Ikke nå, men jeg er nødt til å operere en gang i løpet av livet. Enten sette inn en hofteprotese, eller skjære ut enkelte deler, altså bein i kroppen, og feste i hofta, så hofta har mer støtte. Når dans på en måte er hele livet mitt, det er det jeg har tenkt å fortsette med, og litt sånne ting, og få høre at du har en skade som er så alvorlig. Det var knekken. Jeg tror jeg brukte 4 uker eller noe på å komme. Jeg lå bare inn og skrek, og klart ikke å se på noe som hadde med dans å gjøre. Så resultatet var at jeg fikk ikke dans på 4 måneder. Gjorde ikke det. Trent bare styrke og så videre i håp om at kanskje noe rundt skulle sette seg litt sammen. Det gjorde jeg ikke. Det ble ikke noe bedre. Og nå er jeg da sendt til
en siste spesialist I Bergen som skal se på hofta mi, gjøre en vurdering, se om han mener noe annet, for eksempel vi kan gjøre et lite inngrep nå, som holder hofta di stabil I de årene du har lyst til å holde på med dans, og så må du ta en større operasjon senere. Men målet mitt at det ikke skal skje nå. Jeg vil gjerne gjøre meg ferdig med dansinga, kunne holde på med det I en god del år til, I tillegg til at jeg vil ha barn før jeg tar den operasjonen her. Rett og slett fordi at etter den operasjonen her gjennomført da, så enten det protese eller den flyttingen av benet sånn, så kan jeg nesten ikke trene. Jeg kan I hvert fall ikke danse. Jeg kan gå normalt uten smerter, jeg kan leve et hverdagslig liv uten smerter, og det kan jeg ikke nå. Jeg kan ikke sitte ordentlig uten å ha vondt, jeg kan ikke sove ordentlig, fordi det vondt å ligge I forskjellige stillinger for lenge. Jeg kan ikke gå trappe, og litt sånne ting. Så det målet da, med operasjonen jo at ting skal bli normalisert, at jeg skal få en normal hverdag uten smerter. Og det hadde jo vært drømmen, men ikke drømmen hvis den tar fra meg den andre drømmen som jeg har jobbet hele livet for. Det grunnen til at jeg her. Dette siste håpet. Og det litt tøft å snakke om det. Det tok meg veldig lang tid før jeg kunne åpne meg til folk som bare spurte og sånn også. Men jeg fikk det, og jeg fortsatt snakket til dere nå. Men det har vært vondt, så vi får se om den vloggen her fortsetter eller ikke etter I dag. Det spørs hvordan sykehusbesøket går. Men jeg skal I hvert fall inn dit, ta flere bilder, få en hel undersøkelse, sjekkes her og der, altså typ sånne ting, og så får vi se. Men I tillegg til den dysplasien så har jeg også betennelse på begge sider som betennelsestempene ikke har klart å ta. Og også noe annet som jeg ikke husker hva er, noe med at nå har flyttet på seg og litt sånn. Grunnen til at han I Trondheim sendte meg hit fordi at han selv mente at det ikke var noe håp, men han hadde lyst til at det skulle være noe håp, og derfor sendte han hit til en spesialist som også skal se på det I håp om at han kanskje ser en mulighet han I Trondheim ikke så. Hvis jeg får noe å se noe om at jeg aldri kan danse igjen, liksom, så det... Jeg blir helt på gråten av å snakke om det, så vi skal ikke snakke om det. Men det å ta fra meg hele livet mitt. Og jeg følte at hele livet mitt ble tatt fra meg I september, når jeg hadde den timen der jeg fikk beskjed om det. Så jeg vil helst ikke ha beskjed om det nå. Jeg håper dere hørte noe av det jeg sa, men med maske på. Men jeg håper at dere fikk et lite innblikk da, uten at jeg gikk for dypt inn på alt. Men at dere fikk med dere sånn generelt hva som gærlig. Så må dere bare spørre så grønne spørsmål. Men da må jeg dra. You know you can call me if you need someone. I'll pick up the pieces if you come undone. Så sykt close up det her vært. Da det fredag, og I går var jeg på sykehuset stort sett hele dagen. Ok, så bussen tog da. Men det gikk veldig bra. Så jeg veldig fornøyd. Det kunne ha gått veldig dårlig. Og da hadde ikke... Helga har blitt så året. Men I hvert fall så ble jeg hentet I går av tante, og så kjørte vi hjem til hun. Så jeg bodde tante og onkel fra I går til I dag. Og så fikk vi besøk av søskenbarnet mitt, og de har fått seg en ny hund, og det var veldig koselig. Det var veldig ordentlig å få hilse på dem igjen, for jeg har ikke sett noen av dem siden I sommer. Håret her så skitt. Jeg sitter utenfor frisørsalongen til morfar og dama, og skal besøke dem, og så skal jeg bo til en venninne som studerer her fra I dag til søndag. Men siden jeg har så mye familie her, så rekker jeg ikke å besøke alle, men jeg fikk I hvert fall besøkt tante og dem, og skal besøke morfar nå. Altså, jeg så blek. Nekter jeg å tro. Y'all know I should be the one to say we all make mistakes. Take my hand and hold on. And tell me everything that you need to say. Cause I know how it feels to be someone. Feels
need you to hold on. Heaven is a place not too far away. We all know I should be the one to say we all make mistakes. Okay, hva skal vi gjøre nå? Det var veldig lyst. Hallo! You can call me if you need someone. I'll pick up the pieces if you come undone. Ok, den vil jo ikke stå der da. Hvordan gjør folk det her? Welcome to the vlog. We're going to make some TikToks and go viral. Ja. Filmer du nå? I går, kanskje du? I går, så kom du. Ja, jeg fikk ikke filmet, for jeg glemte det igjen. Jeg filmet det jeg spist. Selina var med meg på jobb. Ja, men først så var jeg med bestefar og dem, og så spiste vi, og så drakk vi, og så koset vi oss, og så får jeg hit. Det vi skal i dag, ja. Nå skal vi filme litt mer. Nå skal jeg faktisk filme det vi gjør i dag. Jeg skal faktisk filme. Problemet er at den tårer vann. Nei, jeg tror ikke det. I dag var det meldt sol og fint vær, men det er Bergen, så det blir regnet. Ja, det suger, for jeg har faktisk ikke med meg nå som tilsier at det skal... Men jeg er paraply. Ja, det er fint. Vi skal til byen nå, og spis. Hehe. Now we're going to eat some pasta, and we're going to make some TikToks. Nei. Stikk ut TikTok da, hun. Ja. Fast Selina og Moen på TikTok. Nei, det gjør jeg, heter det. Ok. Er det? Ja, ja. Ja, ok. Det er Selina Affemoen på TikTok. Søk meg på TikTok. Håper det litt til. Au, det er vondt! Ja. Now we're in Bergen. As you see, because it's raining. Det er et møkkevær. Jeg må sminke meg på nytt da nå. Nå skal vi spise. Ja. Og så skal vi hjem. Og fikse dette. Fikse det her. Fikse problemet. Nå er vi på vei til festligheter. Neida, vi skal en tur til en venninne og drikk. You know you can call me if you need someone. I'll pick up the pieces if you come undone. Painting stars up on your ceiling, cause you wish that. Find some feeling, yeah, yeah. You know you could call me if you need someone. I need you to hold on. Heaven is a place not too far away. We all know I should be the one to say. Call it, call it, you need somebody, I will be there for you. That was everything for this time. Bye vlogging. Bye vlogging.